Vi er 9 partier med minst 9 ulike meninger. AP og Senterpartiet lover at folk skal få bedre råd. Høyre og FRP at kriminaliteten og skattene til de rikeste skal ned. SV vil ha mer rettferdighet og mer miljø. Rødt kjemper for bedre tenner og dårligere kabler. Med Venstre så får du EU, klima og mer penger til Ukraina, men mindre sykelønn. Og med KrF så får vi mer familie og mindre rus. Overraskelsene var kanskje ikke så store, men det som fortsatt står klart for meg er at Miljøpartiet De Grønne er Stortingets eneste grønne parti. Vi kjemper for mer solidaritet her i Norge, for mer omfordeling og mot diskriminering. Vi kjemper for mer solidaritet og samarbeid med andre land i verden, og mer solidaritet med framtidens generasjoner. Med oss får folk bedre råd, mer rettferdighet og mer miljø. De får både EU-medlemskap og kabler til Europa og bedre tannhelse og mulighet til å være hjemme når du er syk. Vi kjemper for familiene og for at rusavhengige skal få behandling i stedet for straff. Grunnleggende solidaritet med mennesker i dag og i framtiden er førende for vår politikk, fordi utfordringene og krisene som vi står i verden, virker som et forstørrelsesglass på eksisterende ulikhet. De som hadde minst i Norge fra før, sliter mer nå. De som hadde minst i verden fra før, har det enda verre. I dag lever vi på bekostning av velferden til våre barn og barnebarn, som arver en mer urolig verden med katastrofale klimaendringer og naturkrise, og dårligere velferd enn oss. Derfor blir jeg bekymret når statsministeren sier at klima og naturen likevel ikke er rammen for regjeringens politikk, og ikke vil svare på hvor mye regjeringen har som mål å kutte i utslipp. Vi kan ikke skape varig velferd uten å legge naturens tålegrenser til grunn. Skal vi møte utfordringene i vår tid, må vi tenke nytt og større. Vi må møte dagens utfordringer med mer solidaritet og mer samarbeid. Det krever mot, men det er mulig.